Aloha, og velkommen til denne nyttårsspesialen av Ukulelesnakk, en podcast for deg som spiller ukulele. Det har vært et begivenhetsrikt år, og nå det tid for å se tilbake og reflektere over året som har gått. Jeg har plukket ut noen høydepunkter fra 2016, og vi starter med den femte mest sette YouTube-videoen i dette året, nemlig Grace Wonderwall sin første opptreden i America Got Talent. Grace er en 12 år gammel jente opprinnelig fra Kansas i USA, og hun fremførte sin egenskrevne låt «I don't know my name» på sang og ukulele. Den ble umiddelbart en hit, og hun har blitt kalt den nye Taylor Swift. Videoen sett 65 millioner ganger, og det endte med at hun vant hele konkurransen. Hun har gitt ut en EP nå i desember, og det blir veldig spennende å følge henne fremover. Grace lærte å spille ukulele via YouTube, og en av hennes store inspirasjonskilder var bandet 21 Pilots. De kommer opprinnelig fra Ohio, og spiller en blanding av hiphop, elektropop og rock. De slo gjennom i 2010, Den har blitt større og større, med både flere låter på Billboard og konserter over hele verden. I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. De bruker ukulele i en del av sangene sine, og har vært med å spre kjennskap til ukulelen ut i den store verden. Jeg vil anbefale å sjekke ut låtene The Judge fra deres nyeste album, Blurry Face, og House of Gold fra deres forrige album, Wessel. Mitt navn Tobias Elof. Du lytter til Ukulele Snakk. Og apropos YouTube. YouTube jo kanal nummer én i verden for ukulister som ønsker å dele egne låter, covere eller kunnskap. Jeg kunne snakket i timesvis om gode YouTube-kanaler med ukulister, men jeg skal begrense meg til to flotte kanaler som jeg har sett mye på i 2016. Nummer 1. Hello, it's me, the ukulele teacher, here to teach you how to play Auld Lang Syne. So, grab your uke, make sure it's in tune, and let's get ready to play Auld Lang Syne. Just in case you've never heard the song before, I'm going to play it through for you very quickly now to give you a rough idea of what it'll sound like when you've learned it. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind. Ukulele teacher, eller John Atkins som han egentlig heter, la ut sin første video på tull i 2011, og kan nå takket være støtte fra sine fans på Patreon leve av å lage ukulelevideoer på YouTube. Han lager videoer av kjente låter og viser hvordan du skal spille med akkorder og tekst under. Og nylig lanserte han også en app som jeg testet. Der finner du alle ukuleleakkorder og skalaer og videoen hans. Og den jeg veldig fornøyd med, så den vil jeg gjerne anbefale. Bare søk på The Ukulele Teacher på App Store. Nummer 2. Eat My Uke en YouTube-kanal med ukulelevideoer. Og han som har laget det, han startet nylig et prosjekt hvor han skal spille sine 50 favorittalbum på ukulele. Og det kjempetøft. Han har gjort 17 album så langt, spiller en liten snutt fra hver låt, gjerne med bass og trommekomp, og så setter han det sammen til en stor medley. Mine favoritter så langt Nevermind-albumet av Nirvana, Appetite of Destruction av Guns N' Roses, og Absolution av Muse. Sjekk det ut! Så vil jeg snakke litt om verdensrekordforsøk. Hvis du har fulgt med på podcasten, så vet du at jeg og medlemmer fra Oslo Ukulele Orkester
Var en tur i Stockholm nå i september og prøvde å være med å sette verdensrekord i verdens største ukuleleorkester. Ukulelespelen het festivalen vi var en del av. Hvis du har fulgt med så vet du at det ikke gikk sånn kjempebra i forhold til verdensrekordforsøk, men det var gøy for det. Noen som klarte å sette verdensrekord var Robin Evans, 22 år gammel, fra Plymouth. Han tok på seg utfordringen å spille ukulele i 30 timer i ett strekk. Han hadde gjort det en gang før, men det ble ikke godkjent av Guinness rekordbok, derfor satte han opp et nytt forsøk, live i London, på en butikk som heter Duke of Uke, en ren ukulelebutikk. Jeg har hørt at den er veldig bra. Der livestreamet han sitt rekordforsøk, som startet da klokka 11 på lørdag morgen, 26. november, og han spilte helt til klokka 5 på søndag 27. november, helt uten noe søvn. Og det ble godkjent, og er ny verdensrekord i å spille ukulele lengst uten pause. Gratulerer, Robin. En annen som har satt en ukulele-relatert verdensrekord i år, er Larry Stomp fra Michigan. Han mente ikke å sette verdensrekord, men han begynte å bygge en 4 meter lang og 1,2 meter bred ukulele, og den endte opp med å bli kjempefin og spillbar, ikke minst. Den er veldig vanskelig å stemme, men hvis du samarbeider så er det faktisk mulig å spille på den. Og den ble godkjent for verdensrekordforsøk, største ukulele noen gang lagd, og nå er den blitt et populært sted å besøke for turister som vil ta bilder av seg selv ved siden av en kjempestor ukulele. Så til en relativt fersk nyhetssak. I New Zealand nå rett før jul, når parlamentet skulle stenge, så valgte to politikere, Maram Fox og T. Flavell, å fremføre sin egen versjon av julesangen Santa Baby på sang og ukulele. Den har gått viralt etterpå, og her skal dere høre en lite klipp fra sangen deres. Santa baby, camping contributions under the tree. It's been an awful long year. Santa baby, sign up to Marty Party tonight. Santa baby, homes for all the homeless too will do. They're sick of sleeping rough, dear. Santa baby, treats for all the children too. Så vil jeg ta med en sak fra Norge. Hvis du husker Linn-Katrin Taklo, som jeg intervjuet i en episode, ukulelemisjonæren, så fortalte hun om et nytt prosjekt hun hadde som het Language of Clouds, som hun hadde sammen med en meksikansk marimbist. De har nå spilt inn et nytt album som heter Dawn, og det blir sluppet 20. januar 2017. Enn så lenge så kan vi glede oss med en musikkvideo de har sluppet fra sangen Keep Calm. Den ligger på YouTube, bare søk den opp. Nydelig norsk natur og fantastisk sang. Sjekk det ut. Steady now, don't go too far. Hold on to what is yours. What's yours to keep? Don't sink too deep. Don't let hope get you lost. You've been beat before. Det var noen høydepunkt fra 2016. Nå nærmer vi oss et nytt år med nye muligheter. Jeg vet det kommer et nytt soloalbum fra Tobias Elof som heter Nordic Ukulele. Det gleder jeg meg skikkelig til. Og så gleder jeg meg veldig til å fortsette samarbeidet med Oslo Ukuleleorkester, som jo bare blir bedre og bedre for hver øvelse. Jeg har satt meg et nyttårsforsett for 2017 om å samle sammen hva som har skjedd hver måned i et blogginnlegg av nyheter, av videoer og andre kule ting som skjer på internett, og dele med dere. Så hvis du finner noe kult, enten en ukulele-relatert nyhet eller video, så er det bare å sende til meg på stine@ukulelespill.no, så skal jeg få det med i blogginnlegget. Du hører også et blogginnlegg til denne podcasten, hvor jeg deler alle linker til artister og videoer som jeg har snakket om. Det kan du finne på ukulelespill.no. Da gjenstår det bare å si tusen takk for at du hørte på, og jeg vil ønske dere alle et riktig godt nytt ukuleleår.